tenker vel at det viktigste budskapet er at det er når man møter andre, og man møter andre som seg selv da, åpent og så fritt som man kan, så får man tilbakemeldinger fra andre som er reelle, ordentlige tilbakemeldinger. Og det vokser man på. Man blir seg selv, møter med andre, man blir mer kjent med seg selv. Og det der får man av andre, og man kan også gi det til andre selv. Da. Gi andre da, en sjanse til å utvikle seg, få kontakt med seg selv, få en type selvinsikt og åpne for utvikling. Jeg synes hver gang jeg har, enten jeg har klienter, jeg har individualterapi eller gruppe, så synes jeg lærer mye av det. Man får høre om andre liv, andre erfaringer, andre måter å håndtere ting på. Og det er alltid utviklende og utvidende det. Og når det gjelder akkurat grupper, så synes jeg vel det med man kunne tro at folk ville være tilbakeholdende og forsiktige og litt engstelige og sånn. Min erfaring er egentlig at det er helt utrolig hvor villige folk er til å dele, til å virkelig stille seg sårbare, og også til å ta imot andre folk i sin sårbarhet. Så det synes jeg har vært både lærerikt og på et vis rørende, vil jeg nok si. I et sånt forum som det her, så får du jo muligheten til å møte andre folk da, som holder på med lignende ting, men litt forskjellige, så du får denne muligheten til å få høre hvordan verden kan se ut, hva slags erfaring andre har. Så ja, og du får liksom litt perspektiv på ditt eget også da, når du hører hva andre driver.